Jeg har tatt med litt vin. Så hyggelig. Det bra på sett. Ja. Hvor skal jeg gjøre det med ordet? Martin er ikke her. Nei, det gjør ikke noe. Ta det. Var ikke du og så Petter Pan her om dagen, da? Var du der? Nei, men jeg så bildet av deg på Twitter om at du var og sånn. Var du lagt ut at jeg hadde vært der og sett deg? Ja. Så du ikke selv? Se her. Det er noen som tok bildet av deg i... Når du satt i salen. Ja. Det er jævlig gøy. Men du, da har du sett Canton live. Hun som spiller Petter Pan har en helt episk Canton. Ja, Canton, liksom. Ja, jeg vet hva det er, men er det, hvordan vet du det? Hun, hovedrollen, det er en jente som spiller Petter Pan, ikke sant? Og hun har bare tatt, hun har fått en sånn kostyme som er så stramt. Hvis jeg søker på hashtag Cameltoe, så kommer det opp sånn, det har blitt sånn lek på Twitter da. Det er sånn her, hvor er Cameltoe nå? Det er jævlig gøy. Og nå er det sånn, sånn. Det er samboeren til Thomas. Hæ? Ine Jansson er samboeren til Thomas. Glemt å si det. Hun som spiller. Det kunne vært verre, da. Altså, det kunne jo vært liksom, sånn skrå Cameltoe. Sånn alt på en side, på en måte. Det er jo verre.